Se her, jeg steiker jeg dæven. Nå er vi her. Så jeg bare setter på bordet, server. Det at jeg var ferdig tømt for energi med økt av mer eldre, så måtte vi jo ha oss noe mat. Så må vi jo fylle opp kroppen med litt bensin igjen. Og da var det jo bare én ting å gjøre da. Kom hjem til Ranheim, invitere eldre på date og lage et meget godt fiskemåltid. Laks, eldre! Laks, good! Fullkorns koskos! Snakker med en kar som aldri lager koskosk. Jeg sier en gang til. Jeg snakker med en kar som aldri lager koskos. Ja. Kokt potet, det er greia mi. Trønder, vet du. Jeg elsker koskos. Mye kostfiber, blir mett av det, og så er det kjempelett lag. Så vi må ha litt fett også. Ja. Avokado. Avokado. Dagens meny. Good shit. Du steker laksen da. Tenkte det. Ja. Eller hvordan hadde du ønsket det? Nei, jeg er stort sett baken i stekeovnen. Beholder jo alle næringsstoffene i laksen. Slipp å bruke noe olje eller noe ting. Det ordner seg selv. Da melder jeg vendingen, altså. Good shit. Ja, yeah, good shit. Da tar jeg ordnet laksen, da. Klasse. Trenger vi aluminiumsfolie? Nei. Hva vi trenger da? Bruker det her. Nei. Grit! Sommersvar, vet du. Her, Eldar. Mat og treningsplan. Mandager. Frokost, havregryn, lunsj, skyr. Middag, laks og grønnsak. Du var imponert, altså. Her er bra. Hvis du skal prestere og trene, da må du ha i deg ordentlig mat, næringsstoffer, og da er det jæklig smart å sette opp en plan. For min egen del, når jeg var skiløper, det var vanlig norsk kosthold, men veldig fokus på at du skal få i deg frukt og grønnsaker, middag, 2-3 ganger med fisk i uka, og det ser jeg at du har jo. Jeg har klart søndager, kebab, diverse her, ja. Det skal stå, tenk deg om, det kommer i morgendag på cardio. Dette skrev du Steinskjær etter å ha dyttet deg en superfight game og følt deg helt jævlig ettertid. Ja, men det er bra. Nå skal vi ha noe sånt for å koble av, og så på den igjen på mandagen. Bra, jeg må jo innrømme det at vi som skiløpere, når vi rester rundt, ja, vi var inne om mekkeren av og til. Det skjedde ut fordi vi trenet så mye og vi hadde lyst på det. Men stort sett, hver dag, så var det på trening, god mat. Men å skje ut av og til, det skal han gjøre, og det er viktig for syken også. Se her, jeg steiker jeg dæven. Nå er vi her. Så jeg bare setter på bordet, server. Og det er lys, ja. Vi må jo ha litt lys, Rønning. Skål. Skål. Så er maten her. Det var magisk, og det er avokadoen oppe her. Det er jo som en saus. Ja, men det gjør så mye. Naturlig fett, i stedet for rømme, i stedet for whatever. Og koskosen, meget. Det tar jeg. Ja. Nei, men du får jo deg fantastisk bra måltid før trening også. Ja, ja. Det er kjempe opp i god kappen. Og så ikke minst det å trene på et fiskemåltid, sånn fysisk i hvert fall, så mye bedre. Hvis du spiste et kjøttmåltid i gryterett, det funket veldig dårlig. Vet du hva, altså, jeg skal si til de casteringsansvarlige jeserne at nå som jeg skal kampdag, da skal jeg ha laks og fiskemåltid til middagen før jeg kampdag. Garantert at det funker bra. Så egopip er jeg, og det skal falle meg høyere, altså. Det blir bare rideren din.